Og som badn I en så lampe spalte mer. Jeg tenker jeg skulle lukke mye, og glemme det. Hver vil ikke ha et hit? Ja. Bjørskjekne valtar I førjen fyrst I forsvaren. Framborer og menning noe tjokant årene. Nyliberalistiska røtje, som Margaret Thatcher knæsette I Bretland I 70-årene, og konservativa fyrsmærestjøtning til Paul Schlüter omboar I Danmark, breier seg eisne til førjar. Gålandsmenn, 70 årene var... Og I 1904 slittnar samkongan mittlen Januarflotjen, Tjåvaldesflotjen og Folkeflotjen, som hei sitt I 6 år. Nudj høgra samkongan verer I 1901 skipa mittlen Sambandsflotjen, Folkeflotjen og Kjøsteresflotjen. Pauli Ellefsen verer nudjurlakmaver. Føreska utanlandssyklingen verer privatisera. Smirel Gjevst og Norrøna fyra syklo I stegen. Landstøyren veiter stor stovolsland og vehald til fyrsta stora skipapakkan og I fevner begge farmaskip og gass- og kemikalieskip. Storar uiløver vera gjørtar I svartskjaftavinnena. Føringar kjeipa rensa tint, størsta fiskeskip I Vesturheimen. Men færa eisnja ela laks og søyla føresko fyrenon. Hetta gjøver vel av arbeid og nekvan pening til landet. Oppi av landet suttjast eisne nøy brot. Nøyt staselig gistingarhus, Hotell Farjar, verer bygd vi Ajarvegen I havn. Samme år, I 1903, verer Norrlandehuset tidsi I bruk. Nu skolaverskir I vitidje Hakre Lester av minomstige ikkje langer bær I havn, men eisene I Esterøytne, Norrøtjon og I Sore. Ungdomeren fjölkast I heima og I større månen fyrr, men samståndes talig at heimon så fer under Hakre Lester I Danmark eisene vaksante. Folkavøksteren stender vi. Meste vøksteren I høvestenen. Og I bøyranen I havn over 2000 omsøkner om å få grunnstikje. Nekv verer utstikkje I høyvikseanen. Står I etterspårningeren og akta pening og omfærre, trusta lei og prysenar opp I loft. Ferien av peningarenslen og økjest fyrir kvart år. Alt ber til hos I årene, og I 1904 få førjar så ekna allmänna sjånvarsp. Sjånvarfølja, godt kvöld. Så nådde vi så endelig så lengt at vi kunne börja senda. En rønda sjånvarpe I omlai en måned. Hetta nøye tog vid for det første I et manneier, og så eisen tog at vi må få høve til å lære og kunne trusta der nekve knøttanar, så nå ene for høyre til sånne utgjør som vi da finnes. Ungdomeren eisene vårene forbrukare og I velferdssamfunnet. Peningeren, som de anten får vinna sjálve eller få fra foreldrene, verer brukter til plater og stereoutbona og nødjasta måtan. Somme heva eisene råd kjøpa seg bil, ta I køyrekorstier komme. Vigoskiftene krevja eisene søyt, tog ødel vilja I diskotek. Og køyringarna fra ungdommen vanlige dansevigerskiftene som hadde eld til ofri og herversk årene framanundan mest som taknajar, nu nødja diskotekene dreia ungdommen til søyn Atlantet. Det øyelig smart gang I diskotek. Og jeg elsker Michael Jackson. Synthesizerne som I 70-årene var analoger, byrja å bli talgilder I forsknum, samplerne kom fram og trommemaskiner, og det hørtes nekvatter I alt kjøa tonleiter, men I førjun jeg var ikke ordentlig, det vann ikke ordentlig fram I førjun, det var det samme, det var trommer, bass, gitar, for det meste. I met your friend
very nice, what can I say? It was an accident. Rytmiske tonleikeren i Førjon heldur trillvante at dagføra seg og i samsvær vi nutje tøyina, så tidjast lista greiner stand i føkron blåma hes i årene. Yrkeslagbokkeren Grøyma verur stånaver. Nekrar elsaler vi Eione Johannesen og Ottan røyna av førka leiklistena langer fram av lei. Og bokmenta økjenon grør omgengande fot. Bokmenta Ride Bra, som kommer under 1922, et nymotans svær til en mer konservativa væran. Ein gav over skalda spyre 4 og annar etter kommer nu undan kave. Karl Johan Jensen røyner seg bæjo i bonnen og åpon og mali og sunn og fyrste verskon. Arbeidere skalte Johannes Nilsen bæjo en brennetjaver og inneliger og sunn og nyskjengon, og i 1944 høyrest av fyrsta sinne røtten av nutja føreska ungdomskaltenon, anker nevna han tan svarsta punkerskjaran, hanamauren Torotur Polsen. Stå tu av vaklenon og boja I etter en fløsku, kallt leierkvöld. Stå tu I froste og hukti etter kævaflikrunon, og kom og nyer av himne, enn så flere tusen falskutjahermen. Og Katrin Otterstøtter, som nyutbyggven leikstjåri av Danska Filmskolanon, Reiner og Stottfilmi i Sjånvartnon i 1944 at løsa ungdomslivet i havn. Ølklubben tar det for unga kom inn, og diskotekene er oppe I vikeskiftene, så mitt og vik faktisk ikke sällan jeg vil fære til. Stämmer och fräs det jag sitter i en busstoppsted. Det är så få ställen man kan färra. Det är lyckan I en burgare och sitter annars är det. Och håll ner uppe. Kvar blir det vara så som kvällen så? Gänga runt på någon inte dans. Ja. Ja, det är vi kan det. Nej, och kan dans. Toppan. Det är bara toppan. Han här om Nick försmört. Och tror vi vill jocka. Fattlighet, nek vel ikke akkurat når jeg sitter her ute I gena. Vi er så sjølver med det. Hei, Tom! Vi tar nakka plasser for deilen damen, hei? Halda det tog på den gamla skramblekassa. Anker som helder at føriske tonleikeren og omodernaver, så suttjast kortene glottar hos jarene. Og I 1903 spøyla føringar øyren ut. Ein nutjbandutgava vekkirans. Våner heiti av utgavene, Joti og Auli de som syns å spela. Våner verur mett som en andalig utgava, men veruleika noen ekvilja slåbråtante og nyskapande. Våner tja Joti og Aula, det alltid nok den bästa förska utgåvan. Att det var min intis utgåva. Jag minns först du hörde också säga, hatta förrest, och yes, nu händer det. Och helt det var den suveränt bästa utgåvan I förrjun som var kommit in till två. Och helt att lögnen var otroligt god och framläslan var international och sen och alltså virkelig skumpa I tonlagen förrjun fram efter. Joti og Auli syskjen at Ronavøyk og oppvaksen I brøra samkommende. Joti synker, men det Auli som hever skriva år og løn til atler tutsi sannsjonar I utgavene. Heromframt han ensamatler om atlan tonleitje. Det så I det har man bandupptäckare som kan nå. Her du kan teka instrumentene opp separat og et fyrjan etter og det så tandteknologien vi brukar da man gjør sånn opptøkker. Hva det vidt? Hva det gjør ut? Ja, til evangeliska røtten stendet for utgavene, og til studien jeg tar vi til å tidst opp. Og jeg har særlig tidst opp selv og spalt inn. Og så det Jodi systemen som senker disse stemmer. Tidjes mer, så løy det skilje og ikke sammenhenger og sider berståndrande og spyr jeg kan jeg finne nækra meg min løy at alt
Ole Paulsen sattast ikkje vid her bindingar som samkommeløyve stunduna setter. Honom kjennes det ørkjemlande at Kristin himprast vid han rytmiska tonleitjen til at han versliger. Sjalver hever han atlar antenner ute, tog i hansara hoa ræver a vukka heldur enn a smalka sjånarinjen. Våner tog kanska eisen i en røynd a gengo i modestreimen. Sangtekstener bera kortene dam av lufsens alvara heldur enn tog lufskate som ofta kjenner ungdommen. Man kan ikke gå om at han søvann om at Missy Bodjaman er 2 år gammal og han blir rekorder og han øyla tragedian og tog Gjera man blir tvungen ut i en existentiella kris eller kan man kalla det för och den dualismen och att det är uppvuxen i en baptista miljö i en kristen hem och alla vinner som var utanför det och många som fänger som i en sån meldtri mellan allt det här och vi existensen och allt det så tog jag texten ganska mer reflekterande på tamatan än man kunde förvänta i från en sån en ung person till flest science skriver tar ju bitte 16 år sedan var Våner et slæ av sveinastykje til Ola Paulsen, som seitne mettes til en av mest virto og donalige tonlagerframleieren i Danmark. Våner jobber ikke som en 30 år gammel føresk utgave, men alt spalt, tidje opp og arrangera, og en av 4 sportsbandopptakere, og i Lutla EVR-studionen oppi av loften i Ebenezer, mest om kveldene, stundon lengt ut av nattene. Och jag är så lite till det ser chatlationerna faktiskt som var helt nyast stod ju helt avast. Så kvar är lant akkurat Fender Rhodes klaver eller sånt så skulle det rassa det allt på loftet men ofta i nattens mulma mörker och det hade som också skrek det var att man kom upp sån trappan här på så stod en sån bockar här som var brukt till visst det var begravs där net. Så vi tar väck så visste jag så hej sällskap så stod en kista i salen och då så det kan vara sånt spooky because det tänkte jag ljus så kommer det som mycket drassande upp där. Så är det speciell stämning att sitta här om natten. Det som har vitelsöna våner är att det är att det är så avmarska alltså avmarskar omstöver vi är bandotäckaren och det här vid och det vi alltså jag kan ju sitta vid tälten och chamar och jag kan i princip med gärna hela platt och ger man krafaller ja men så rättar man bara ut i en handavvändning ta det är tanken om den unga producer av Flowvid som ger sina första verskatlan och har så till sammanbringar så avmarskar omstöver att det är ju jag tror ju hotäckande det är ju en romantisk tanke. Och nu så kött där av fåglar ner av sten Vuxia sommare när vär så stort och gör Det visst du inte att hästen kommer vär Texter är öppnar tar spyrja mer för det mesta än tar komma vid svären och tar alltid tar blå via vi kommand och talnagren är jag är totalt crispy första new wave synthpop aförsk ta band vauner cha Judy Ola alltså ta helt att Joe var
hette Leo har inte hört förrän för det är akkurat Leo som är damer i popmusiken som kommer ur Italien och är ständigt alltså. Till Leo var det up to date. Lately I've been watching all of the complex flow. You gotta know. That's why I chose to tell you that Harvey stands and Jimmy's names make sure it turns out slow. You gotta know. Ikke kvinnorna nekvar ustuja framma føreska tonlaga padlen som solister hos i arene. Men i 1904 kommer ut LP-plata vid sankon som Ingon Simonsen hever skriva og sjálv synker. Om jeg kunde måla en planet så røya at jeg åpna i blinda øya så skulle måla en så god mynd at året vise blei gjørst til sin. Jag skrev trutja texter själv. Och så har vi finnt två texter från en i Østland som heter Loa Torskjelsdotter. Och så har vi funnit resten i Østingasøvn, så har Thomas og Paul Djurus og Paul F. Og en lesebok for første real. Ingon Simonsen former vist å skriva sanger tølja og i forsvaren. Hon er jo sunnskju i balkon som Knorr og Amikom, men så vi bonna i stanken om en egen utgave. Jag blev faktiskt provokerad till att göra något själv. Det man fick alltid veta att konfakt bara stå fram som pintfigurer och gör det inte själva. Så det är ett liksom, nu ska du visa dem att det är då jag sa ja. Ingon Simonsen hever skriva løyene til atlar tutsi sanchinar og platene, men tekstenar eier hun ikke atlar. Heides leie og om i kunte var opprunalige ischking tja Eiri Ålastove. Hon har ikke skrivet det som en sang, hon har skrivet det som en ischking alltid. Så jeg koppa henne av, og nye leie det blev det her om i kunte, ja. Jeg mener ikke hun har skrivet det som et nye leie. Det var bare en lenge ischking. Skriva så väl att det var det folk vi hoppat till. Og i 1924 kommer andre LP-platan tja Ingon Simonsen Evi Liva. Ingon kjer at løyene, men eier får tekster sjálv. Nekv viso kjent, men somt popper. Da man er unker så ser man alltid, man ser ikke løy vi ordentlig sånn det er jo en fyreträd för jag möter ungdomen till att man kan vara förviten och ha hotla bröjta tinchen och så där. Det var inte allt som jag gärna vill ha det vara. Føreskur ungdommer som venner av suttja danskar tonleika sendingar i Sjånvarpenon, fær nu eisene føreskar ungdomssendingar og innutja Milnon. Hei, god kvöld. Sten, helt ikke er sånn kjeld til kvöld. Kan du ikke gjøre også vitt Velkommen til en ungdomssending som er helt øvelse, men full av god tonleika. Se det kun djupt og njåte det. Nutje ungdomsversteren en vel omtøkter plateventar i Havn, som eisene gjør sendingar i utvarpenon. Welcome to the Faroe Islands. Thank you very much. Vil jeg snakke dansk eller på engelsk? I don't understand your language, so I'd rather talk in English. Oh, our language is not Danish. Not quite. Not quite? Not at all? No, not at all. Er det noen måneder av ungdommen i det, og det er ting var unger? Ja, det er en visse måneder. Det er halt til at ta i tanke på min ungdom, og hvordan de var ta. Det virker som om de var
mer frialig. Och så igen till Klaxusbollen Chatnar och Tara Mästarsticker. LP'na We've Come For You och har ett läs som kallas So Excited. Her sast Jakob av somret 2013 kjera et stort rent og jatter klubban, som i det nevnes diskotek Lux. Et kjent av trappan ur gongene oppi salen løyjes framvige seg sjálvare. Innan alt frukka og nuttimans kjørst, men gamle platevendaren kjenner seg korten i heimater. Høle i storm, det samme. Særlig trapporna akkurat det samme som det har vært. Lidrun en annan. Vifter under loften og utsikving som det ikke vil ta. Da svett og rann ned etter betongvetsjen. Under loften var det løsfarlet ned til hva det var en gaten, eller det var jo sånn kul og noe. I det het ikke vi løft, og hvis jeg eldre kom jo, så er jeg kanskje steier. Og det var alt for noen folk inne. Minst dopo som noe som har løft i det. Men annars var det ikke så vel utgjørst i klubban og i Ljósen som til dømes settning oppe i Dallas. Those were the days. Diskotek Dallas, som leter opp i hølen og tjallåsjene vid Tinkusveien i Havn av somren 1922, alltfør i eit nødja steg til Havnavunddommen. Stitekare Marsten Morrison. Han og jaunalderen Paul Arke kastar nu saman. Tar utner og letja nekvar atlander. Tar skipa fyrir diskotetje, reka platohandel, standa fyrir føreskom plato-utgavon, og stavna fela i Farkon skipa fyrir storum konserton. Og i drottahøtlenar som stenga seg opp Atlantet fyrst i fors Arenon ber og især helt nødjar møveleikar å få utlensk orkester i Og ta i Farkon og i desember 1944 kom Geran, Voyaget med bakkeren Svit verur høvesnavn av Nordjørskonserten i Havn, talan stortøyende. Fyre reigarne videre sier at Svit vantande til farjar i privatflåfærre, og var råknas kan vi fullsetter i høll. Men vi vågner at vi klarer å få opp mot 2000 folk inn. Som jeg har skilt så kommer her vid sin egna flåfærre, og her kommer samme det som konserten skal være. Det ikke åsikkert at her kommer fram, det ikke. För det första så tar skulle komma egna flåfärre, men det är kanske inte som man helter tror jag att flåfärdsatan var inte något utgörst. Paul Arke og Marsten Morrison jo ikke langer virkner i føreska underhaldsøkna innom. Bayer byggvann i Danmark. Vi tittar der en gåvan sommardag og i Norrørsjælande. Ja, det liksom i gamle dage, du. Konserten av Svit og i Høtlen i Halsøy og i Havn 22. desember 1944 minnast der framviges vel. Det kom da mot dott vi, ta i der henda deg en frattu ur Vavon, at sangaren Brian Connolly var stekkaver i Tottenham. Vi trång oss gång, vi hade svartsen inne och vi körde oss gång till det. Så tog jag simpelt och ringde till Fotan, Neppe Kristensen. Och han var en förnuftig med över och då det var så tjockare problem. Så han ser till fyra att det kommer en politieskort. Att de inte havnar blir isolerade på sam, en extra tur. Ja, vi måste leja sam. Ja, vi måste leja sam, en extra tur. Tur var silt. Ja. Och att havnar, tar slopp in i hötterna och politi på utanför det. Och direkt av scenerna. Och Heisen Brian Conley, han var alltså skriver till en tjus. Och var utan till det. Vad det har att säga. Don't wanna know your name, 'cause you don't look the same the way you did before. Okay. Marsten og Paul finko eisne nekvar norrlandskar bolkar til fyrir å spela.
Og i 1903 vidja I duetten Laban vid årsens danska hitte. Som ramt af lynet, hver gang han kigger på mig. Jeg synes som synet, og det han vækker hos mig. Her har vi gået og overset hinanden, følt sig for små. Nu har jeg fundet manden. Teibai jo I Laban, sunko I Dallas og ærastane I landet, og alla stane var stigvande fullt av fyrtje. Och det var bara proppa, alltså I minns inte klura bio, alltså jag vet inte när det stod så där så är det alltså. Jag sitter nervös för det var för folk inne och allt var livande. Ja. Det här passar stå nervös vart ja. Du ser det att det har blivit lätt. Jo. Det är ju bra. Det är ju bra. Ja. Herreys ur Sverige vunno I 1944 europeiske Grand Prix-sangkappingene. Og nu var det ikke langer anna enn selvsagt at her eisene kom til fergjera Sintja. Nej, det var vi bare. Det var vi bare. Ja, det var det. Jag kan säga, jag ska säga Hans Christian. Nej, det var vi bare. En av I staden, du gick där och tänkte på esplanaden. Såg du något som blänkte? Det kändes som jag hade vingar. Åh, vilken underbar dag. Jag lever I Rusland och Västens Ruslands musik och den blev mottaget och så vidare. Väldigt väl. Och därför vi fick komma dit om Nilla var bjudde. Och vi gjorde ju några mindre konserter bara. Ja. Och vi ska tillbaka nu I höst förmodligen på en stor turné. Jo. Det var inte speciellt. Det var fortæller ja, duksedrenge, men altså, der gjør sit job, og det tjekker rimeligt. Det tjekker rimeligt. Danska duetten Kirsten og Søren, som var helt framalega og I Grand Prix-sangkappingen I hese I årene, vidja I eisen I Färjön og I Forsvaren. Og ein vekran vetrardag var ein sangframførsla tidsen opp og I Voksbotne. Grand Prix-sangkappingen hever all Iva givet 4 reikaren og blåster skipa 4 luknade tiltøkken I Färjön. Eit anna fela I føreska underhalsutneinon, Presto Booking, tog I 1944 til kappingina Orsens Songlersker. Og I finalene og I høtlen I Ronavøyk var Grand Prix-averskan tøyeli, særlig ta I 200 sørvingar stig og pall. Det 2 herrar som 16 og 15 år gamle. Det kallas Johnny Askam og Jørgen Niklasen. Lightning and thunder, magic and wonder. I don't know how, but it did happen to me. You felt your heart was so free. What a sensation. Fyrste føreske songlerskeren gjørtest ein 18-åra gammel jente av tvørere. Jorun Rasmussen. I lost my guardian angel. Mina damer og mine herrer, vinnaren skal gjerne komme ut herfra til en dama. Og hon heter Jorun Rasmussen. Vi tar med til Anna Lova vinner en turnékontrakt på 30.000 kroner innanför ett år. Och vi vet inte det om vi kunde få ta pengarna inne på en turné eller inte, men det är vi så garanterar vi kommer att. Hur du tog till det? Ja, det är alltid att jag är färdig I skolan och är färdig att arbeta läkarvision. Och jag har alltid jag tog till att ta mig att göra det. Jorun Rasmussen var til flest et avskriva blæn, men I Soren hei hun sunnkje senter og I bøtjen og Dutch. Vinningeren til Orsens Songlerske var omframt en konsertrøm, eisen I en LP-plate I utgave
som Karl-Heinz Merkel og Gordon Young framlagt om. Han deler synar frukner kvannan dag. Ein der trutjar fyra, ikkje der forstøyra han deler. Tiltak i Orsens songlersker skunda i Ivalest under æra lykna til tonleikakapping, Orsens livebalker som skipa var 445. Vinnare og i finalen i kampstale var klaksosbøkeren Science Fiction. Young mothers and crying children, no other and food to feed them. They left their home and run away, hope to live until next day. Burning houses all around, screaming man the only sound. Vinnigeren til Science Fiction som Orsens livebøker var å slippe i studio at gjøre sine første utgaven. Ole Paulsen, som støtna i opptøkene i studio til Reien Bjarnastein i Ronavøk, var bilsen hvordan Reiet eller 4 til sangaranen og han sangskrivaranen i Bøltsjønen, Jakob Marner, Antoniusen. Det var først for opp arbeid Jakob Marner, og at da vi skulle få sinja, Science ville spalte alle grunnene, så var det vokalene, litt vokalene, og banden och ta det kunde vara en femlö kvar en band. Så multispår banden. Och jag kanske första läge gång då ska synja band och han synker läge jag kan få pura fall frukt. Massor av passion och lust. Jag tänkte wow, okej. Jag har band köra. Så blir det intressant. Han blev över öppna okej, så sank det. Han sank femlö in i det. Det var okej. Det var rätt imponerande. Det stannar så kallt och stora. Och hit you en full and flutters down. Och jag är någon skit och kallt och mägninga skura. You will in och kämpa vid den här kamp. Hit you my family utan man. Han som hoppa huden fann. Så skall det så boga han. Men han aldrig glömma det kan. För mängder med vår hem vår banna. Där man in och våra sanna. Iver hända lörsta hög. Kluggan öjan skibara bud. Og i det kanskje at undraståan at landaplavan hette Arre var en sanker til Klaksosjinkon om en lorsta huk. Og i medan magna skrapan og i fingrarna brennor. Og så i handskar men kväll jag spyrt hem. Høyde danser vi i skiften i ikke være nøktande nøkker år framan undan, tidlig støvan med skajus i forsvaren månande debattene. Forsene måtte være store diskoteksårene. Ungdommeren ute i omlandet hei ikke fyrir neien i affæra til havnar kvart vigeskifte, tog ta hver danser i kvarjar i Ødj, ofta i flere bygdom. Her kokar i Loggenbra i Klaksvik, ei leierkvöld i forsvaren. Og i havn rådde Paul Arke og Martin Morrison fyrir borgon i Nottarløyvenon. Teir var konkar av Tinkosvenon, Martin fyrst i Dallas, Paul seitne i klubbanon, og i hans aratøy nevntes diskoteket Hølle, seitne Tiffany og til endans Klubb 20. Hava skraugenker var tjata man unge a sleppa i diskotek, var neien fyrst og arne tann, at ungdommeren Jakob Vala i husvittler i bøynon fyrir nottena, tog danseren enda i Sotulja. Alltså i princip skulle vi lucka lejakvöld och frutjakvöld klockan. Nej, lejakvöld klockan 12. Men så blev det ett vi man kunde ha en timme långt uppe och här var Neppe Kristensen. Jag hade foten. Han var faktiskt rymligt god var han. Ja. Han införde det här man kunde få en timme att lucka i. Ja. Och så frutjakvöld hem man lövde ha öppet klockan 1 och så är man alltså en timme att lucka i så det blev till långt på. Och frutjakvöld blev så där stora att vi man är öppet en timme.
Det blir ordentligt med ja. Ja. Telefonväxeln. Det var som folk kom om man bara gäng i götene då. Det var som jag från Annika i Aalborg, Marlavin. Så stämningen. Ja, bara minne bara. Ja. Dessvärre ja. Men så svårt. Og i 1945 kommer ut LP-plata tja Froa og Dutch. Managen av tvørare. Dutch var en virkjent dansebøkker først i Forsonon. Der spalte Berg i Sore og Norranfire. Ta mest være gjerra, spalte der kattla kvart vikeskifte av Arenon. Froa Vestergaard høvesmæver i Bøltjenon og hever skriva alle sjangenar av platene. Han fortølger om til det smuja lø sjálfur. Flest av sangenar av platene skriva igjen ta han vær mellom 18 og 21 år. Det råkner vi av en 16-18 år gammal til å skrive den første sangen. Og det var bare stortlager og så til en balle ut i Samore. Jeg og Ronny alltid og Bachansra Jan Nelsen. Og kjørte en sang som het Eia. Det har alltid vært alle visste. Eia, arbeid skal skjerast. Eia, herren skal berast. Eia, gräset skal hodjas. Eia, fiskor skal plukkas. Førjar. Froa Vestergaard var av fyrstan tog ikke sangar i Dutch, men flere hildo at han åtti å synja sina rekno sanger. Omframt å skriva løgene, hever Froa Vestergaard eisne skriva flere tekster av platene. Tau ischingar tja Hans Andreas Djurus, Guri Hemsdal og Melne Polsen eisne vi. Atler tutsi sangener av føreskon. Og i fyrstene var eisne anker tekster av enskon, men det ble skiftar ut vi føreska tekster. Og grillte det var, eller jeg helt at det var bedre at synja sin målmale og kviskumann. For synja enskon tar jo ønsmenn for å lurt at jeg lukka vel. Det ikke for en Froa Vestergaard i 1903 forsferd til Danmarkar gli fast av atlanina om en LP-utgave. Ra opptøker av sankanon som Froa ensamatler og en kamar i Roskilde synger vi gitarfylgespillet vera sendar til førjar. Ein og limer i Dutch, unge vapengrunn John McBurney ein hin utnaste at arbeida vi tilfærno. Det var ganske særlig han som får i gang vi ordentlig at arrangera løgene sånn sammen vi hinna, Peter og Dennis og Patel og så videre. Froa brøktes nok etter å ha boet i Danmark. Og han kom sammen med en kvinne som het Mellan Polsen. Og Mellan ikke noe sånn menneskelige ischingar og eisen samfellags røvsande ischingar. Så fra regnen Shubidoa poppe for Froa til å gjøre samfellags røvsande pop, folkepop vil jeg si. Og an påskon 1945 verur eit opptøkuhøll i Valby, bøylagt og i 90 dagar at teka opp og mixa tar 20 sangenar av platene som Hans Mantorkar jottare gjeve ut. Og i Kjeppmannahavn letjas gestatonlegarar treat, fyrst og fremst Kai Johannesen og Ranva Simonsen, som Froa kjente fra bøtjen og musketeraner. Nei og tera arbeida kjøttu vel, tog jobbjonen ikke funnen til alle sangenar ta i opptøknar byrjan. Vi har alltid der hette vant 6 lø lagsort. Og så var det en 4 lø som slett ikke var vant i brøver. Så det ble bare kjørt eller arrangeret i studion nere. Og her var det Kai Hansen veldig kreativer og var litt til at det restlet ikke reggeløn, ja. Manche menn og kvinner sida innelast og alls ikke vita Tara sjåna ringår Tara klutje folk og bilar. Det var en sånn øyla kreativ prosess og begynte til i morgenen og spilte inn til klokkan 28 om kveldet og sjån var kjapter sen at til tøyna det orsker jeg ikke var i eisne og bøyne om kveldene her til konserter og hun har jo gått. Men man vil sjunker at man orsker det. Lær meg stille enda fram av alt og i vera mitt noen teg og i berget
Det synd å si at Størvis rocktonlaker høyres det føreske utgaven om hese i Arne, men i 1945 breste fyrir neu. Bøkeren eider Devon, og utgaven nevnest Nottarløy. Høvesmauren i Devon Peter Moreinert, som heier flere år av bætje som rocktonleggere, eit nå som bassspillere i Black Panthers. Nå steg han fram som tanaskald, då han vil skrive år og løn til alle sjansjoner av Nottarløyve. Peter Moreinert er i Danmark, han lærte sin lærer. Han spilte nok i dansk bolken, og der gjør det sin tonleik. Og det var sånn her tonleiker som fikk først en tekst av Peter, så Peter Moreinert flyttet heimat. Omfram Peter Moreinert og Olaver Øster som spiller gitar, og Ronny Nilsen som synger og spiller trommer, managen og i Devon. Det var en totalt jøggenført rocklinje som er helt råsvanlig spennende. Først og fremst er det rocktonlag. Og hei haft kanskje haft erfaringsene og kanskje tidsi fullt rei, så hei det kanskje vært meira rock. Men det har vært øyla nek ved forskning, og det har man av ljåblandingen av fyra banden og Nottarløy, at kvart lea ljåar imist. Det var liksom trenden i forskning at skulle du imist, og man skulle helst ha sindra funk, og man skulle helst ha forskjellig sort. Eisne tekster som var ikke atterløydande, vil jeg si, men heller innløydande i menneskesinne, som setter spurningar, og hvor er jeg og hva skal jeg fære, egentlig, og hvor jeg har gjort det som jeg har gjort, og hvor jeg har livet, hvordan skal jeg livet, og hvordan jeg har livet. Peter, du har skrivet år og lø, og etter noe band noen Nottarløy. Jo, altså jeg lett ikke nesten lykkende gandent, eller lykkende gandent av teksten som var tonleidsen. Og altså, det er forskjellige, anker er kanskje bare en almindelig sanger, men flere anker er samfunnsrestande, og dreier seg om problemer som er i det hele tiden. Jeg var 4 år i Danmark, og her var man øyelig tilvidere om å synge danskon til dømes. Og jeg helt at det var rymelt at man gjør det her først næst nå. Først er det pent mål å synge, det er som svengst og italiensk, man har kraftige uttalelser og det er rett mål å synge. Håvas Peter Moreinert til vi skriva mest som alt tilfell i utgaven i ensamadler, så synger han ikke sjølver. Det har vært rettelig tilvita at jeg spalt sammen med Ronny fra 70-årsfjersen, alt dømt han utrolig vel som sangere, og Mellan var akkurat by å ta, og hvor vi akkurat bo i henne, det er minnsmenn, altså man dømte han, jeg er veldig noen konsert, jeg halte hun spalte i Bronklet, og så bo hade vi omkring Stedla Sanchez som det inte lika väl för henne. Så stod aldrig mina där och säger att det låter och jag kunde fjall att jag fyra morgon ett av färger som var barn ett av värsta kotortorn som alltid hämta mig ett av sött och pej. Så vi spalte øyla negt live, og jeg minns mimer her i Nemos, rockvise, han lyste vi at han var rocker, og vi spalte og det kom negfall alltid, og det ble vel måttig. Et nytt rak tølja i forsvarenon instrumentaler funktonleiker. I fargen hadde vi bøltjen Zenit. 2 Leonborg-spelare,
tvær gitarspelare, tvær trommospelare og i ein og samme bølge, borgavo fyrir helt nødjon ljome. Høvesmævren i Senit var Herlof Sørensen, og som Ingrid hei spalt progressiva rock i bølgen om Kaktus. Han var heimkommen etter Lester i Aarhus, og vi framkom noen elektroniske utbunneie, var han færen av smojen og kjantonleik. Uiblåsten helt greit kom fra Metso Forste og Level 42. Lee Rittenauer eisne, det var eisne sin Rio Funk var høgt med nakra ta, og det var lukka som plattformen fyrir snir, og det man finnje, altså ikke helt nødja uiblåst vi har vært i Aarhus. Det var jo nok så innta fusionsmusikker, det var ikke minna Cassiopeia og Metso Forste og sånt. Og sen det var lukka sånn der førska, helt av tog. Klanger og harmonier, så det var nok snakk til å finne et groove, og så en melodi og noe. Det var nok så einfalt tankt, men øyla konstruere. Diska i det, altså singleplaten her, det minst. Og i 1945 får Senit i studio at taka opp 2 instrumentalløn til Herlof Sørensen til en singleplate i utgave. Ole Poulsen stjøtna i opptøkenen og i LT Studio i Havn. Hadde vi hatt noen weekend, hadde vi byrja ordentlig sånn her rævlig tøyde om morgenen. Det var ordentlig sånn totalt minutiøs. Jeg har ordentlig sånn gjørst meg sånn en plan i hvordan vi kunne innspille det. Det var fantastisk. Det var litt ny, alt det var ganske være måned om morgen. Det var sånn sommermorgen. Vi kom gengge til Jons Persson og gått, og her etter klokken 5 om morgenen her, det var pura løst, og ikke det i, man kan bare gengge med et ven og nyan. Her så minnig om det, for nyan torsk og lusteit, det var litt ny, det var så ordentlig. Okej, det var ett ordentligt ögonblick, alltså, ja. Ørvise samtugjartonar høyrast og ærare føreskare plati i utgave i 1945. Managen og nevnes Teinar ung, men Paul Arke fuser å gjeve ut en singleplate vid Bølsjenon. Ljomborspelaren Kari Jakobsen skriver boarsansjenar av platene. Det var noe som jeg så en bølger som var inspireret av sånne samtug, av New Wave-ragen ur Englandet. Vi balken som Duran og Soft Cell og alt muligt annet. Men utgaven var at man ser også egen sammenrenning av togstolen og så amerikansk hiphop. Vi tatt jo rap, før første rap. Så kjøkken skulle der kjøpe en bil. Jeg spør hva han skal bruke til det kører rundt i hånden av tog. Rundt i hånden av tog det kører i. Kjørs meg krasj på sjåer ikke kan hatter. Rense og dels og i bygg fortell lagt der. Läge heter av någon var alltså texten var en vimersing till han tror jag han tragiska örskapen som var ofta i forskningen att det var så öden jag var festivallocker i förrjun. Och ofta syrligt nog när jag var ung folk som döja i festivallocker så det var en sån ironisk och sånt där satirisk och bask vimersing till bilmentarna som var nog så utbredd i förrjun tar som tror bättre inte är så långt. Och där ta på någon törvara och han hävor ju svunne det är ju i sannlikan häva vunne Platan Tja Tainon, vi sankanon Hechura Venon og Halt ut, var tidsen opp i Eltestudio i Havn. Og her hittar Kari Jakobsen og første sinne Ola Poulsen. Og her var Ola Poulsen, den fantastiske framlegeren, og det var et øyelig godt samarbeid vi hadde vi Ola Poulsen. Hver han eisen i henne noen gå husker til hvordan man kunne tega leie vujer, altså
jo-mässiga. Det gör det med såna effekter vi så eller gator rum och såna där som så man reagerar så där på att jag hade vi hade en weekend och så gör det var ju länge till mig. Ongen i Førjung gav så nekvann tonleik ut i forsvarenon som Søymunur Konøy. Etter at jeg var rønse vi eknon sankon i balkon som værar og græs, tog han stige er gjera solister. Oppskriften var einfølt, føreskar tekster til kjentar utlenskar sanger. Vi tar hon og i eion, nei hon vær ei glær. Men skipet setter kausen av feint, og i møte nord, vi mer og møynon skipsunde ombord. Men atnen brast av, skipet for å knus, ta tongt igjen, og på mamma vi hus. Hvor synger du som en helt ut og har så godt mål? Ja, det er alltid. Det er alltid henne faktisk ganske øyne. Det er som, eller at jeg som kjøper bandet, det må så halde det, så det er ikke. Men kan du si at han ikke var for vi så til kjønverspen, så er du jo sånn hatten her. Vil du arven, eller? Nei, det blir jo at først for å ta ut Dallas-sang. Det var så kaldt utanfor, at jeg kom inn i topic, og så platt jeg gang, og jeg tar med en frakken topic, det var skaldt. Og det skulle ganga så mye kjøtt fyrs, at jeg kom så sint ui av topicen her, så ble det til et image, det tar så mer om topicen enn om sangen, fann jeg det. Og så tenkte jeg at toppingen ble litt sint for kjedet lenda, så nå har jeg kjøpt ut en hatt i stedet for. Du finnes det noen jakka også? Ja, det akkurat som vi Elvis og sånn, det tar det for fremme sin. Det måtte ha så et image, en stil. Tar løyga så kvater, og lindy latt. Det var spøyrer og vater, så teka der fatt. Åskåren sånn. Fullføringeren Leif Thomsen irste flesto av føreskott teksten og Søymunur Konøy, og nekrer av mesteren til tonleggeren i landet og spalten. Ein framførsla og i sjånvarpen og i samband vi lagtingsvelen 1904 gjør det stora mån. Og da jeg så ikke så sannsyn Susanne, gamla smottan, og så framveis. At da ble folk purast av år. Vi selte, minnes meg rett, så selte vi 5.000 kassettebånd. Og da var det 13.000 husker til å ta det. Det var en øyde søleverk. Og jeg noen klubba, og i førjum, jeg sier ikke hverjum, alene hvor sette et kvöld. Jeg drakk nekre kjusser, og drømte om musser, ta inn kom en jenta så kald. Hun bär med en gata, så jeg for å prata, jeg sier så pent hver det vær. Hun bare satt her, hukte jeg et mer, og heldur ikke ondt, og mer nækka svær. Søymunur Konøy flotte og i kreppoaren fyrst i 90-årene til Danmarskare Byggvann. Han stortrøyvist i Fyn og synger nu mest av danskon for danskon avhøraron. Jeg så henne grøde, da mannen i vrøde råbte opp, så jeg kunne høre hvert eneste ord. Du må ikke reise, Susanne. Du ved at jeg elsker deg, alt hvad jeg... Man damer er almindelig vel å bygge ved Danmark. Man damer så øyelig vel klimaet. Man damer vel ølprysene, man damer vel alt hennes, helt døyligt. Og i 1945 kom Søymunur Konøy vinnutjare bandutgaven. Ein sanker som han eier tidsi etter Peter Belli, gjørdes han helt stora landa plavan. Uppskriften atter einfølt, ein smadjenta ringer til ommena, sier hvordan gå under viana, og så var ikke eia torst. Kjente en øyelig titta ditt og ta som fikk han sinja. Og så fører vi det i studiet som sagt, og han gjør det utrolig populær. Amma, ta vi bæra sia i elskete. Amma, langt så det her, du det bästa kan mer. Det var
stortligt. Det var det så vuxna fältsene som rönte inte det spännande för mig och sitt för att inte chatta med och stola mig så ja, ordentligt gott och alltså det var så spännande vuxna man har varit som jag fick lov till att få in lite i till vad det enaste så lilla barnen gjort. Beinta Clotier, som i dag utbyggven sjånlagare, var 6 år gammel ta sankeren om ommena var gjørter. Stor i anstrengen for Jesu Sanche kunde vi først kjennast ørskjemlante tja smågentene som sank. Det en av togene ta helt det som obehagligt til at bøttene røpte omma etter meg, at det var sånn at det kan du ikke synge nå. Det var ok til omna som har gjort det, men det var noe annet, men det er vi at han på myntra hva det er gjørst, og jeg var ikke i skola, og det var noen andre ting som var noe mer spennende helt enn til at det sang en sang man om. Han gjør det ikke noe sant selv. Han ble noe helt for. Han tok det hitten som var, og så sang han om forskjellige bygder, ikke et fugla, fjøret, eller velpastet, eller kassørn, og en av forfattelen fyrir gjerst. Selatre, og jeg vet ikke hva det Selatre, Vägrasta bygd i en av vissa folk alltid ger och frå och kläm och Selatre. Men var nu absolut gaveruker, så han kunde sagt han skulle med sin långt som sankar hvis det var det man får rätt, men telegram han nog ganska inte god i oss. Det är ganska mer till stortliga också. Jag vet, man vet sko alls vad man häver annars. Han är en sån en förhera typ om så kan säga. Det är mega stortligt. Och vi skulle glömma att danskar tar ju och inte lika musikanser som föringar. Föringar höra så förbi väl allt att det är men danskar är ska vara akkurat som bara säger dunk. Och då då ska dansa. Jag var också där förrän där men gamla då att alla föringar dansa. Det är ju alltså. Det då tar stanna bara backa stackla dörren. Sett nå Arne hever Søymen givet utfløver i Danmark, og jaunan hever hans herra sanger verjat høyra, mest og i lokale utvarspån. Her fyri etna i stånene få Jakob Haugård að sendja sama visseri. Så præsenterer han mig for nogle sange, han har gået og lavet. Og så tænker jeg mig selv, ja, hvorfor ikke? Altså, da jeg hørte den her fiskfrikadelle, der var jeg sikker på, den. Det er lige mig, den der. Jeg er ikke føreska mat, vi er ikke fisk. Vi kan ikke tolke at den grusen jeg etter noe til søgnast åren. Jeg er mye hamrande trøtt. Så en dag tar jeg inn og snakket med noen fiskefrikadeller. Og med en stod her, tar jeg midt i, jeg kunne ikke ta konta bare om munnen. Fiskefrikadello. Og så var han der. Søster Lotte tog jo ud for at spise. Min kone og hendes veninde Inge-Lise. Et hjørne sad en dame og spillede cello. Og vi bestilte fiskefrikadello. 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 Et hjørne sad en dame og spillede cello. Og vi bestilte fiskefrikadello. Lige pludselig blev stemningen lidt lummer, da tjeneren kom ind med en hummer. Inge-Lise, hun råbte hallo dallo. Vi bestilte fiskefrikadello. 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 Et hjørne sang dame og spille cello. Og vi bestilte fiskefrikadello.